Yes, jeg har gjort skole en stund nå, og så fant jeg rett og slett ut at jeg måtte sette i gang og spille inn denne videoen her, for den har jeg planlagt en stund. Jeg tenkte jeg skulle svare på noen spørsmål, for det er det kjempelenge siden jeg har gjort. Jeg skal bare få alt ned et sted, og så skal jeg ta opp noen av de spørsmålene. Så har jeg Zero i glasset for anledningen. Tross alt helg, så da bruker vi vinglass her i huset. Det er tradisjon. Skål! Da tenkte jeg rett og slett at jeg skulle ta og svare på noen spørsmål. Setter vi bare i gang, tenker jeg. Hvordan planlegger du treningen din? Dette er noe jeg har fortalt om en del ganger, men det spørsmålet kommer opp gang på gang på gang. Jeg er program fra The Program. Men hver søndag så setter jeg meg ned, fordi da får vi tilsendt programmet for uka. Da setter jeg meg ned og skriver ned hva jeg skal gjøre dag for dag. Nå har jeg gått over til The Program Elite, som er et program med litt flere økter. Og det er for at jeg skal kunne holde meg til det som står, i stedet for å drive og legge til ting og sånn, fordi det kan fort bli for mye. Uten at man tenker over det der og da. Nå skal jeg følge det en måneds tid, og så skal jeg se hva jeg synes etter det. Men jeg skriver alt ned i en dagbok, der jeg også skriver ned vektene jeg ønsker å løfte, for eksempel, i hver økt. Og jeg skriver også ned fokus, den øvelsen som jeg har mest fokus på under hele økta. Og være der jeg går all out da. Tar da det programmet, og så tilrettelegger jeg det etter min hverdag. Hvordan er kostholdet ditt nå? Jeg teller ikke kalorier, det har jeg ikke gjort på typ 1,5-2 år. Jeg har gjort det innimellom for å sjekke hvor mye jeg får i meg. Og jeg har blitt såpass kjent med mitt kosthold nå, at jeg vet cirka hva jeg skal spise hver dag. Og jeg spiser mye av det samme tinga, jeg er veldig glad i vaner. Så spiser jeg proteinrikt, jeg spiser kjøtt og alt sånt, spiser fisk, spiser egentlig det meste. Jeg spiser det jeg vil. Har jeg lyst på is, så spiser jeg is. Har jeg lyst på litt godteri, så spiser jeg litt godteri. Men jeg prøver å ha fokus på at maten skal gi meg energi, og jeg vet at ikke jeg får den beste energien av masse godteri. Jeg vet at det får jeg av næringsrik og fargerik og bra mat. Hvordan går det med studiene? Så jeg velger ofte mer mat enn masse godteri. Jeg har jo nå gått første året om igjen, om du kan si det sånn, av sykepleien. Jeg bytta skole, som gjorde at jeg måtte ta opp ett fag som jeg har eksamen i nå i starten av juni. Så vi får håpe det går bra, for nå har jeg ventet et helt år på å få ta opp den eksamen. Slik at jeg kan starte på andre året, som jeg gleder meg sykt til. Jeg skal ikke legge så skjul på at motivasjonen har gått ganske mye ned etter jeg måtte ta første år om igjen. Men jeg håper at den øker når jeg begynner i andre klasse igjen. For Guds skyld, please! Hva ønsker du å jobbe med i fremtiden? Jeg er veldig usikker. Jeg har egentlig ikke noen plan. Jeg går sykepleien fordi at jeg synes det er spennende og veldig aktuelt. Så sies at jeg er ikke sikker på om jeg ønsker å jobbe på et sykehjem eller sykehus eller den type ting. Kikket litt på helsesykepleier, jobbe med ungdom. Jeg er veldig usikker. Jeg kan også se for meg at jeg kommer til å ta en utdanning innen trening etter hvert. Og prøve å kombinere sykepleien og trening, og eventuelt jobbe litt innen trening. Men det som er så fint er at man kan jo gjøre begge deler, og ja, jeg har flere ting jeg kunne tenkt meg å jobbe med. Jeg har også et spørsmål som jeg får ganske mye, som jeg tenkte jeg bare måtte få en oppklaring i, og det er høyden min. Veldig mange sier jeg ser veldig høy ut på Instagram og den type ting, men jeg er 1,63. Det har jeg målt senest for en måned siden. Det har jeg vel egentlig vært min høyde siden jeg gikk på ungdomsskolen, tror jeg. Den har treningen min vært under covid-19 og lockdown. Har variert mye. Motivasjonen den har gått veldig opp og ned. En dag så er det skikkelig på, skikkelig gira, mens dagen etter så er det helt natta, og jeg vil bare ligge i senga hele dagen. En del forandringer. De første ukene
egentlig første tre ukene, så hadde jeg veldig mye fokus på lystbetont trening. Jeg gjorde akkurat det jeg ville, trente det jeg ville. Hver dag så bare fant jeg forskjellige økter fra her og der, som det fristet å gjøre, og som jeg fullførte. Det tror jeg jeg hadde veldig godt av, en liten periode hvor jeg bare trente akkurat det jeg ville. Men tok det kanskje en måned etter lockdown, så var jeg klar for litt struktur igjen. Så jeg fortsatte å følge The Program, som jeg også tok mye inspirasjon fra. Den perioden som jeg trente bare det jeg ville også, selvfølgelig. Det som har vært positivt, det er at jeg har blitt meget imponert over min vilje til å få unna trening. Og jeg har også sett hvor stor og viktig del trening er av min hverdag, og hvor mye det gjør for meg. Utrolig nok fått jobben gjort, selv om jeg har hatt ræva motivasjon veldig, veldig mange dager. Og det er virkelig noe jeg ønsker å være ærlig på, fordi jeg vet at det er så mange andre som føler på det. Men man kan ikke alltid ha motivasjon, og noen ganger så må man rett og slett bare innse at hvis man vil bli god i noe, så må du trene, selv om du ikke har motivasjon. Det har virkelig vært en erfaring å innse det, at man rett og slett må jobbe selv om man ikke vil. Jeg har også måttet investere litt i treningsutstyr og den type ting, for at jeg skal ha muligheten til å trene slik som jeg gjør nå. Nå trener jeg opp til normalt. Det eneste jeg ikke har her hjemme, det er vel en rigg. Det har vært utfordrende, men absolutt lærerikt, og det er noe jeg har vokst av som atlet, hvis jeg kan kalle meg det. Hva jeg skal delta på i fremtiden av crossfit-konkurranser, da går jeg ut ifra det som har vært planlagt, og som jeg er påmeldt, CrossFit Larvik Games, som er boksen min sin første ordentlige store konkurranse. Nordic Beach Brawl, som jeg skulle være med sammen med to veninner. Dag til slutt NM, så håpet jeg jo egentlig å få meldt meg på et par, kanskje en eller to konkurranser til, som er på slutten av året. Men vi får nå se hvordan det går, om folk tør å arrangere noe i det hele tatt, og om de kan, ikke minst. Hva mine styrker og svakheter er innen crossfit? Jeg tenker å gå veldig generelt. Min styrke, det må nok være at jeg er sterk. Jeg har trent styrke i en del år nå, og det er absolutt noe jeg er stolt av. En av mine svakheter, det må nok være gymnastikk. For det er noe jeg ikke har vært innom før nå, hvor jeg har begynt på crossfit. Så alle gymnastikkøvelser tar meg ekstremt lang tid å lære meg, fordi jeg har aldri gjort noe sånt før. Den øvelsen som jeg mest sannsynlig er dårligst på, og den jeg har ønsket å lære, det er ring muscle. Jeg har i perioder trent ekstremt mye på det. Jeg har fulgt program for å lære meg det. Men den øvelsen, den sitter så jævlig langt inne. Så jeg håper at når jeg først lærer meg det, så sitter det. Det var det jeg hadde for denne gang. Jeg håper det går bra med alle dere hjemme, og at dere er i gang å trene litt, at dere ikke gir opp. Jeg holder meg unna alle gym enn så lenge, men det er mest på grunn av at jeg har den jobben jeg har, og jeg føler et ansvar. Jeg holder meg hjemme og trener i mitt hjemmegym så lenge som mulig. Og når vi kan trene inne, da kommer det nok til å bli verdt risken. Så vi får se hvor lenge dette varer, og ja, jeg har trua på at vi skal klare dette. Ha det! Nå må jeg kjappe meg hen til Henrik, for han har ventet på meg en halvtime. Ha det!